Hei, jeg heter Cathrine Knudsen. Jeg billedkunstner. Har utstilling her på Sjøholmen nå. Med oljemalerier og montypier. Og Soundless, som mitt verk inn i samarbeidet med ConnectedART, i utgangspunktet et montypi. Montypi på en måte en original på papir som jeg lager på trafo kunstproduksjon ute i Asker. I mitt bildeunivers det naturens prosesser jeg jobber med, det skjøre og det vare, det som vokser opp og faller ned, visner, forsvinner og vokser opp igjen. Og det soundless, eller lydløs som det heter på norsk, et veldig godt eksempel på, og veldig kult i appen til ConnectedART, som jo en virtuell videovisning av nettopp dette verket, hvor du holder appen, så forvitrer bildet, og til slutt forsvinner. Helt perfekt inn i min visuelle verden. 1. desember åpner den virtuelle parken her på Sjøholmen, her inne på utstillingen min, så henger mitt bilde som du kan gå inn og holde denne appen på. Det i utgangspunktet blader og vann som flyter, og dette bildet faktisk allerede ligger ute. Det fotograferes hver uke. Det skal ligge ute i ett år. Og det den forvitningsprosessen blir også en del av dette verket. Fra 1. desember så vil dette bildet og de andre bildene fra ConnectedART være tilgjengelig på appen. Du kan kjøpe det der, da laster du faktisk ned bildet på telefonen din, og da kan du selv printe det ut og henge det på veggen, og bruke appen og få den levende virtuelle videoen hjemme i stua di, på telefonen din, eller paden. Bildene i begrenset opplag, og de unikt signerte, og nummerert selvfølgelig.